heter Ingrid Vibe, jobber i Senter for Ledelse, og i dag så skal jeg snakke om effektiv kommunikasjon når du som barnevernleder jobber med ledelse av team, faste team, eller det vi kaller nettverk, som er team med mer og mindre fast tilknytning til hverandre. Og det som er det jeg konkret skal snakke om da, det er jo suksesskriterier og forutsetninger for at det skal være en god fungering i de her teamene og nettverkene. Det er mange som spør oss når vi jobber med barnevernsledelse om hvorfor er det så viktig med den her teamorganiseringen? Hvorfor skal vi bruke tid på at folk jobber sammen og det å utvikle teamene? Og da bruker vi å svare med at det handler om å øke opp forståelsen og kompetansen ved å flytte både beslutningsevne, vilje og kraft ut i organisasjonen. Vi tror at hvis vi legger til rette for at folk jobber godt sammen, så tror vi at man klarer å få til mer og bedre resultat i de tjenestene som dere leder. Dette er en modell som har tatt utgangspunkt og som er inspirert av Endre Sjøvold, som er professor på NTNU, og som vi i Senter for Ledelse har videreutviklet, og gjennom hans arbeid og han endrer sin forskning på team og utvikling. Og der ser du en modell med to akser. Fra den vertikale aksen så ser du at det handler om hvor stor grad team har en forståelse for virksomhetens misjon eller tjenestens misjon, eller om på en måte, teamet blir mer opptatt av hva vi holder på med, vi i det lille teamet. I den horisontale aksen så ser du at man på den ene siden har en ganske sånn saksorientert regel- og prosedyrefokus, og på den andre siden i den horisontale så er man mer opptatt av samarbeid og kommunikasjon. Og utifra det her så får vi ulik modenhet og ulik fungering i teamet. Og hvis du vil høre at jeg snakker litt mer om det med modenhet og utvikling i team, så finnes det også en annen film som ligger inn på ressursportalen, som handler om modenhet og komplekse utfordringer for teamledelse i barnevernet. Men det som er poenget med denne modellen her da, er jo det at vi tenker at for å få et godt resultat gjennom å jobbe med din ledelse av team, så må man på en måte prøve å jobbe sånn at teamet beveger seg opp på den, i den modellen her, til at man har som team et mest mulig fokus på det som er hele virksomheten sitt mål og misjon, og det som tjenesten felles skal få til. Og da blir spørsmålet, hva skal til da? Hva skal til av dynamikk og kommunikasjon i teamet for at man skal få på til en sånn forståelse for hele virksomheten og tjenesten sin misjon. Og da er det mange som har forsket på det, og det her er på en måte en sånn oversiktsfoil. Og da henviser man særlig til Heckman, som tidlig begynte å jobbe med hvordan kommunikasjonen i teamene er. I tillegg så er det en norsk psykolog som heter Henning Bang, som også har jobbet mye med kommunikasjon i ledergruppa, som også vi har brukt i Senter for Ledelse når man har jobbet ut en tenkning rundt team og teamutvikling. For det vi ser da, er at det her, for å få effektive team, effektive nettverk, så er det, så må man være fokusert på resultatet. Hva er det vi skal få til? Hva er målet? Hva er merverdien for det teamet som vi jobber med? Og det tenker vi at når du som barnevernleder leder teamet ditt, så må du være opptatt av det her. Du må stille spørsmål i forhold til det. Du må utfordre teammedlemmene på hvilken merverdi og hvilket mål skal vi få til. Og det jeg tenkte du kunne på en måte reflektere litt over nå, da, er jo på en måte hvordan står det til i det teamet som du leder for, i forhold til det med resultat og merverdi. Og er det sånn at du kanskje skulle ha utfordret folk litt mer på hvordan var resultatet på det vi skal gjøre? Ja.
det andre poenget når man jobber med team og teamutvikling, og når du som barnevernsleder skal utvikle ditt team, det handler jo om dynamikken og kommunikasjonen I teamet. Og der ser du en opplisting av ulike spørsmål som vi tenker at det viktig at du stiller deg. Og det handler jo for det første om tydeligheten. Hvor tydelig man når man begynner å diskutere en sak? Det handler om hvordan man som team håndterer konflikter og irritasjon. Det handler om at man enig om hvor lang tid man bruker på en sak. Det handler om teammedlemmene gode nok til å invitere andre inn I sine tankerekker, sånn at hvis en rådgiver eller en barnevernsmedarbeider har et spørsmål, at man god nok til å få de andre til å engasjere seg I det. Og så handler det jo om å prøve å utvikle et team der alle sammen har ansvar for tidsbruk og fokus når man jobber med en sak. På samme måte som det første spørsmålet, så tenkte jeg at nå kunne du jo på en måte reflektere litt selv over hvordan det her I din tjeneste. Hvis du vil, så kan du jo stoppe videoen, eller så kan du gjøre det senere. Og stille deg de spørsmålene her. Hvordan konkret det når det blir vanskelig I mitt team og når vi jobber sammen? Hvordan håndterer vi konflikter? Hvordan klarer jeg å jobbe med mitt team sånn at de tar ansvar for tidsbruk, og så videre, og så videre. Så det kan du tenke litt på. Det tredje og siste så temaet som jeg tenker at man som barnevernsleder må jobbe med når man har møte med sine team og jobbe med utvikler av teamet, det handler om en del basale forutsetninger. For det første så det jo liksom, bruker vi nok tid? Møtes vi nok? Og når vi møtes, bruker vi for lang tid eller blir vi for rask? Det handler jo også om hvilke saker. Og jeg tenker at som leder for et team og som barnevernsleder, så må du bruke krefter på å tenke ut hvilke saker som man skal ta opp. Og så handler det også om at man bruker tid på forhånd før en sak tas opp, sånn at det oppleves som godt forberedt. Og på samme måte som de to andre tingene, så tenker jeg at du nå kan bruke litt tid og tenke på hvordan det her I din tjeneste. Har teamet som du jobber med de beste forutsetninger for å nå de målene som dere har satt dere? Og da vi tilbake til den modellen som Endre Sjøvold har. Og poenget med å gjenta den modellen jo det at vi tenker at hvis du nå bruker de jobber med resultat, jobber med forutsetninger, jobber med dynamikken og kommunikasjon, så tror vi at sjansen for at du da får et team som på en måte har tjenestens misjon og tjenestens mål I magen, og der du kan bruke mer tid på å jobbe med mål enn det å følge opp ting som ikke går bra, da tror vi at vi klarer å snu det på en måte som gjør at tjenesten som helhet får til mer av det man bestemmer seg for. Og så det jo nå da, konkret, hvordan gjør vi det her? Og på samme måte som på en del av svaret på den andre teamvideoen som også ligger ute her, så tror vi på å bruke Grow. Hvis du kikker på ressursportalen, hvis du ikke har gjort det før, så ligger det to videoer med hvordan man bruker Grow. Og Grow et kommunikasjonsverktøy som vi tror gjør at man får modnere, mer komplekse og mer effektive team. Jeg skal ikke gå gjennom hele modellen nå, for det kan du se på hvis du klikker deg inn på Grow, enten med medarbeider eller med teamet. Men vi legger den på lett her, og det jo særlig det der Grow, det står jo for G-en I Grow, det står jo for mål. Og at vi tror jo det at effektiviteten I teamet øker mye hvis ledere opptatt av målet for møtet, målet for teamet. Og det andre handler jo om at lederen nødt til å stille åpne spørsmål og jobbe med kommunikasjon og dynamikken gjennom det vi kaller R-fasen eller statusfasen. Det kan du da som sagt lære litt mer om hvis du klikker deg inn på Grow, hvis det går litt fort nå. Og så handler det jo om å bruke teamet I å finne de gode mulighetene og å bli helt sikker på at alle vet hva man har bestemt seg for når man kommer I den siste fasen. Så det var egentlig det jeg tenkte jeg skulle si. Tusen takk for meg, og så snakkes vi.